Det klarer jeg nå uten at de har med seg de andre båtene. Det litt spennende, ja. Se her da. Ja, det ser bra ut altså. Ja, det, men usikker på det. Så om det fare for å gi gummibåten her nå, han tror ikke jeg kan... Nei da, han fiksa den. Oi, oi, oi. Han gestikulerer noe voldsomt med hendene denne mannen her. Jeg lurer på hva egentlig det betyr. Nei, nå må du ratte litt, ja. Ja da. Men nå er det, ja, det vet jeg. Ja. Nå går det krasj.